Nå skal vi på The Clubs. Jentebuss. Vi skal kidnappe noen av de som 8-åringer og 2-åringer. Ja. Var det ikke din kvart? Jeg fikk gjennom det. Nei, vi fikk litt med yngre. Ja, bra, da jeg med på. Hva er dette for noe? Øl? Nei. Ekskrementer. Det piss på bilen. Jeg satt på bilen, så hev han ølen mitt. Og det 5,2! Ja, faen! Det var min øl. Det var min øl! Men det er lov! Kom igjen! Alle jentene har en vi skal passe på bussen, så når vi stoppes her, skal alle tenke at han der, ikke sant? Så ja, for å passe på 25 jenter, så har vi en nær å passe på. Og vi er hemmelig venn. Vi har hverandre. Så vi er asjur. Og når vi er på tryvann og sånn, så har vi ansvar for at vennene våre kommer hjem. Vi har ikke vært... Det gikk jævlig dårlig. Vi har ikke vært... Kiksa uten frikk. Kiksa for banne, for banne. Nei, du vet ikke trikk. Bussen i revers, så vi sitter litt, vi skal dytte bussen så alt ordner seg. La dem prøve. Kom igjen nå! Den flytter seg! Ja! Hvor er vi nå egentlig? Er vi på riktig tid av byen? Nei, på riktig tid av byen. Nå er vi på Nordstrand. Endelig! Det er litt høyskant, du vet. Nordstrand. Nå skal vi kidnappe. Nå skal vi kidnappe. Ja. Det blir fett. Hva skal du gjøre med de vi kidnapper? Klæ dem nakne. Ja. Nei, ikke helt. Men vi skal løpe inn. Skal vi bare... Russen 07. Eller pils over dem. Og så skal vi bare volta rumpa og tissen og alle. Hva skjedde? Nei, hun begynte å sprute på meg. Jeg skulle forklare henne bare at ambulansen står her nede. Vi kommer ingen vei. Vi er nødt til å stå her. Det med jentene som urinerer, det beklager jeg, men det er ikke mitt problem. Så det må hun ta med det. Når hun sprute på meg som er helt uskyldig og skal prøve å forklare saken, da får hun med samme medisin tilbake. Som er ikke på fall. Han er snart der jeg føler.
kjører på deg I gaten. Og det